endelig vinteren her. Vakkert. Men kaldt. Hvordan kan vi holde varmen gjennom vinteren uten å bidra til å koke kloden? Ja, og uten å blokke oss fullstendig? Kanskje det ikke så lurt å bruke verdifull strøm til å varme husene våre. Men hvilke andre løsninger finnes? Sammen med våre partnere på NMBU og i Changemaker leter vi etter de beste løsningene for framtidens energisystem. Bærekraftlinja. For deg som ikke vil vente på at fossilgenerasjonen skal få ut fingeren.